ser på hvor ungen vokser opp og står i. Kan man lure på om ungen noen gang får det som vi? Om det finnes jobb, om det finnes mat, om det er boen der de bor. Finnes det fjell og fjord og vatten og luft? Har de fisk og poteres? Finnes det blomster og trær? Finnes det fort og Mercedes? Finnes det nyrørte bær? Framtida kan virke dyster når man sitter og mugler for seg sjøl. Men jeg håper nå ungene hvert fall får seg ei øl. Og ha det bra i varmen på en stamkafé. Slår alt som finnes av fete slott. Jadda, jadda, verden en jammerdal, men øl er i hvert fall godt. Døtre og sønner, finnes det trekkspill og bass? Klar de leve ut av lønna? Og hvordan er det med plass? Framtida kan virke dyster når man sitter og mugler for seg sjøl. Men jeg håper nu ungene hvert fall får seg ei gluk, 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 gluk.